Alpha Air er et lett og vedlikeholdsvennlig mikrofibermateriale. Alpha Air skiller seg fra andre tekstiler med god slitestyrke og lengre levetid. Det gjør Alpha Air til et mer bærekraftig materiale. Isolasjonsevnen i tynne, lette syntetmaterialer er derimot dårligere enn for eksempel i lær, men egner seg svært godt til vår, sommer og tidlig høst. Kaldt myrevatn derimot er ikke riktig element for slike materialer over tid. Hvis du er litt frøsig av deg, så kan derfor Alphas lærstøvler være et mer komfortabelt valg. Men mange foretrekker den lave vekta til Alpha Air.